Katie Price kastet onsdag kveld glans over RoboCop-premieren i London, og vekket en vanlig oppsikt på den rødløperen. Men det var ikke modellen som vanligvis utstilte bryster som fikk folk til å reagere. Det var derimot Prices anstendige antrekk. Firebarnsmoren var mer tildekket enn på lenge, I sorte skinnbukser, topp og sort jakke.